Gå an det sommel. Det deilig å være sammen med aktor og at kunne stande her og bære Guds ord fram. Jeg innskjer det at ta seg om feiren. Han er røyen som jeg har ikke løyve haft nå i kjøkken nærmere måneder og i løvdene. Hun har snudd seg om at få kan huske om hvordan kunne akkurat løyv kjennast av nøye. En sunn nøye som hever en god balanse i løyvene. Og det min samføring at beste maten at vita hvordan det løyvet ser ut. At hitje etter hvordan Jesus og hvordan hele anden Og vi har brukt tøy at tåse om Jesus og Jesu røyne. Vi har brukt tøy at tåse om hele anden. Og nå ønsker vi det å begynne at tåse syndrom feiren. Det er tro på det evne. Vi vet alle som papar her at vi fattla, men kan ui være til firmyndene for akkurat bøten som vi eier. Og det er ikke at akkurat papen og forfedren, så det sånne ting man kan sette fingrene av. Det er mynder sjående akkurat mynd av færen, da vi tar oss om akkurat himmelska fær. Ta og lærersannere fylltest vi Jesus, så var det et eller annet som gjør det ut heimen at det var forvittner. Forvittner om denne feiren som Jesus tar seg om. Og en av så sier Filip vi Jesus, kan du vise om feiren? Og Jesus sier vi Filip, jeg har vært så langt sammen vid tikkene, og du har ikke sett feiren enn. Og så sier han ved han, ta det sutja med, så sutja det feiren. Ta det kjenna med, så kjenna det feiren. Alt det som Jesus gjør det, alt det som han vær, alt det som han sier, en refleksjon av hvordan ferien Men alt som så utrolig, hadde jeg vi, Jesus, det eisende til søvner som han fortalt. Og vi som sitter her, jeg tykker vi fleste av oss elsker søver. Kjør ikke det? For elsker ikke en god søve, en av for hver til. Og så spyles ørene ut til vi spent til høyre søvner. Ta Jesus fortalt søver, vi kallar det luknuser, så en stor parse at han luknes noen jeg forteller dere om hvordan færen Og jeg vågner at jeg kan utgjøre noen hese talene i det, og eisende neste fær, stendige taler sånn her, kan ta seg videre om færen. Jeg var en unger, fitter, iskalter med. Jeg leser av konservatorien i Reykjavik, tonleik. Og jeg minnes et år jeg kom hjem i jolaferie. Jeg tømte ikke så vel til Gøte, her som papen min boe. At det var i 1908 først, kanskje 20 først. 1920 år gammel. Jeg kom hjem og forbant til havner. Jeg hadde ballast ved mine vinner. Tømte ikke hjem til pappa min. Hitt var mer attraktivt. Og når jeg får dyr arjol, så ferdig endelig når.
Jeg minnes at jeg kvalgte så stod i køkenen i husen kjøkken i Gøte, og papen min hukte opp på meg. Og han sa at jeg heier det ikke godt. Og han sier akkurat som sa i kjøkken, hva er det som feiler der? Og så sier han, hva er det som du lønges etter i livet? Og det som glapp ur meg var ikke noe som er på nærmere måte hei vant å gleppa ur meg. Til det hei jo kontroll av et lund. Og så årene kommer ur meg, og jeg sitter inn i en av pappen min, og jeg sier igjen, jeg lønges over helden. Jeg lønges at onker klemmer meg. Jeg lønges etter at onker teker meg. Jeg glemmer onker det etter hvordan pappa tog meg. Det var som om han rønte alt hva det kunne at fauna meg fra topp til ta. Og tog meg så nekk som han kunne og helt bare meg. Jeg 20 år gammel. Så det er sånn flåslet. Det er akkurat som men allikevel så var det når inni i hjertene som langtes etter over hele til at ja, men jeg vil løyve sånn allikevel. Og det var som ta jeg nå reflekterer atter av det som nå en vaksen over. Det var på omkring måte et av teimon tingene i min livet som gjør det til at min lei spekler atter til Herren, til feiren, bryr jeg. Sjått om det ikke hender bare det her ta. Faktisk, så er jeg fer enn atter til feiren. Jeg kommer kjenne han bedre, og jeg sørger hvordan underfotler han er. En av beste søvann som Jesus fortalte om feiren, og at jeg var et lite innliten i hvordan hjerteleie feiren er søvann om den bortståelse sonen, som annars det heite av lukkelsen er ångasen å finne i Bibelen. Man kunde brukt några titlar. Jag skriver mig också ner här som man kunde sagt en älskande fären. Eller man kunde sagt fären som visste nöje. Eller man kunde sagt en jarve fären. Eller man kunde sagt fären som ödel älskar. Eller fären som hei nok av kærlega til tvær sinner. Luknelse ikke så negv om den bortsvise sonen, hvordan han vær og heida, som det om feiren og hans hjärsta. Og ikke det at håsa om det. Det er å slå opp av Lukas kapitel 15. Og henda søvann fortalt i sværen til farserna som setter spurning om hjärsta Jesus og hver han var og hva han ville. Og Jesus forteller trutja søver som faktisk en søva men fra Simon Sjonarmøyen om hiran som får leite etter seien om kvinnerna som får leite etter knappen til broa kjollan kjasser og så om feiren som boja i inntil sin soner kom heim. Fast det er av de kære viner som er her det at du hever en feir i himmelen som elskar det. Lyga mykje hver du er til liven, lyga mykje hver du føler, lyga mykje om du er tryggvande eller ikke tryggvande, lyga mykje om du føler lengt bort fra gode eller nær honom, så hever du en feir som ønsker at sier vet jeg stande vi åpne ørmen og bøye at du kommer heim.
Og Jesus forteller om hans hjertale og i Lukas 15, fra vers 11. La oss lese. Og han sier, altså Jesus sier, og han tar seg nå i fariserene som stand her kritiker og lust etter noen. Mævor hei 2 syner. En yngre tar jeg sier vi fæger, Gjemert han parsten av åknene, som mer luknast. Forresten, det var 1 triangur. I fylgje 5. Mosebok 20, så fikk han eldste sonen 2 triangar, og henne bytte så den ene triangen i midten sin. Så hessen sonen fikk 1 triang av ødlende arvenen, så hessen papanen. Da skifte han, altså fægeren, gøsse, i midten der. Ikke mengar dier etter dette, sauna i henne yngre soneren alt sutt saman, og får av sted til land lengt borster. Her spilte han borster alle ågensøyna og i ringon løyve. Men ta han hei brukt alt opp, var hør hungersnei og i sin samme landet, og han byrja i løya nei. Ta får han og helt seg til en av månen her i landet, og hesen sendte han ut av marsksyna a sita tja svinnen. Og han troa i etter a fylla buksyn av dreven og i svinnen i åto, og ungen gav honom neka. Ta tjekk han ut i sjolvan og sier, hvordan mennesker daglønna menn tja feir har ikke iverflå av breie, og her dodger jeg i hungre. Jeg skal reisa meg, og jeg skal færa til feir, og jeg skal sia vi han, feir jeg har synda imot himle og fyrirter. Jeg er ikke verdig langer at eita sonartøyn. La meg slippe å være som en daglønna manntøyn. Så restes han, og han får heim til feirsen. Men med han enn var lengt borster, sa feiren han, og honom tykte hjertelig synd i honom. Det kan eisen omsøttes. Og han i djupa samkjensle vi honom. Og han får rennande, og han leip halsen av honom, og kiste han. Men sånne sier vi han feir, jeg har syndet mot himle og fyrt her, jeg er ikke verdig langer at eide sånne døgn. Da sier feiren vi tjener synder, færre etter henne beste klævenen, og led han ut hei. Og gjev henne ring av håndene, og skekvar av føtterne. Færre så etter gøying av kollen, og drep i han, og led henne eta, og være glad. Kvoi? Toi hesen son min vær deier, og i våren livande etter. Han var mister, og er funnen. Og det bryr av nå, jeg være glad. Jeg er sikker her. Jeg får ta som hin sonen i neste talen. Og i hese søvende djever Jesus åken innlid inn og hjertet. Ikke bare tja en gåen papa, men inn og hjertet tja færen og i himmelen. Hugsa det kon henda søvan djever og et innleid inn og hjertet til honom som har skapt himmel og jør. Som eier kvann andre drott, kvann hjertet slott og i okkar liv. Hatter hans hjertet. God har ikke bare skapt det, han har skapt det og i synen bøylete. Han er ikke bare skaper hemsens, men han skaper tøyns og i synen egna bøylete. Tu erst utrolig virus, Mikkel. Færen har skapt det en hatt som avlyger noen øren og i ødlensen heime av ødlen milliarden av mennesken som til. Han har gjort det mulig for til å komme inn i et djupt, innelig samfunn ved seg selv. Og han sier hjertesdotter for det her personlige. Vi tøyner navnet og vi tøyner
anlite av brenner for det her og elsker det. Det er fullt av røtten som råper og skrutser at dere og sier du har ikke vært der, du har glemt der, ikke legger noe ut det. Du skal strøyes og strevast for at nå opp til et stig for du har skoer nok. Alle disse røttene er vi så van ved at høre. Og i disse røyene vil jeg se disse røttene til syes og minne av at det er stille røttene som tesker inn ut i hjertet og sier jeg elsker det. Vi har et djupt hjerte for det her. Du har en feir i himmelen som som hesen. Ødel av okken som den yngre sonen. Ødel av okken velst borster av å. Ødel av okken avgjøre av å. At rymme heimene fra. Men det brøyder ikke hjertet Guds. Hesen feiren som vi leser om i lyknusen her en personer som fotler i eimleika, fotler i firegjøring, fotler i karleika. Onker sier det så leis at det som at alle skriftbrotene i gamla testamentet og i Nya testamentet om god feiren kommer sammen i hese søvende som Jesus forteller oss her på en. Alt det som alle versene røyner sier om hvor feiren finner sitt plass og i en einfaldere søve. En høvende sier så leis alt renner sammen i hese søvende. Søva menneskjans og søva Guds. Tui og avleidje kommer sammen. Deie og liv kommer sammen. Synd og firegjøring møtast. Skilnaver og endurreisn møtast. Hva lærer vi om feiren? Jeg har jo det 5 sannleikar som jeg ikke ut fra hese versen som vi da leser. Som jeg har gransket der, som jeg har bygget og jøknet der. Og ikke ha fokus av feiren, ikke sånn jeg var sånn, men feiren. Hva lærer vi om feir okkar i himmelen, og jøkken søvende som Jesus forteller om hin djarva elskande feiren. Det første, det etter, at en elskande feir tåler at heva et brot i hjertet. En elskande feir tåler at heva et bråte hjärsta. Hugstegen, vi lærer sindre om en papan, han ser ut til å heva stora åkner. Han ser ut til å heva alt som det har bruk for dem. Han har tænare, han har kreatur, han har klæger og skekvar til ivors, og i tog samfunnet så det en løsning av en person som hever nok av ødlån til ødl som kommer inn i hans familie. Soner hans eller siner hans elskar han bo og lyka negv. Han gjør onka mon av sinen. Og en dag inn så kommer han yngre soneren og sier at det tog mye simpelthen ikke mer. Vi vet ikke hvor. Kanskje var det for trångkår. Kanskje tungt jeg simpelthen ikke mer å høre om alt det her som han har hørt om alt sitt liv. Han har en utlangsel at være løster fra den bonden som han følte han var ui. Vi vet alle kjenner det. Jeg kjenner det ordentlig vel til å være her selv. Jeg kjenner det ordentlig vel som papet til mine bøtten. Reisende her. Men en elskende pape og mamma tåla at ha et brott i hjertet om sine bøtten. Til å ta og en soner kom til henne papan og sier Gjemmer arven, da det det samme. Hvordan jødiske mentan jeg sier papi er ikke at du døye så det kan få at det som eier.
Og i en jødiske mentan var det ikke bare skom over familiene. Det var en skom over alle bygdene. At en av okkara skal gjøre en slik gjer og i motor i sunnen fære at han innskjer han deian og rymer der heimanifra. Så jeg tykker at færen yngste sin son alt det beste. Og han elsker han iver alt. Men sannur kærleik, kærlighet, a løyve okkon å være fri og frals. Det en pape som ikke helder handatøker sine bøten. Det en pape som ikke nøyer sine bøten å være heima. Det en pape som ikke krever at bøtene elsker meg. Eller krever at bøtene virer meg. En karlæge som en djupur, goddomlig karlæge, en karlæge som sier, du er pura frier. Jeg har sett det i fralse, at gjøre som du vilt. Jeg innser at du er heima, kommer her, til her så trykker, og her er det godt, jeg har alt til tøyen, men du har løyv at vilja. Jeg har givet her en fri vilja. Og det betyr eisende, det frutt og i bøye til det her, at velja ikke at elska meg. Ikke at den kjøper heima. Og til den karlægen, og til frelse som er på begjever, og himma ikke feir, samtidig råten til det utrolige pynene som kommer som et urslit av tog. Guds hjerte bråte eit og hvers menneske som fortapt. Guds hjerte bråte ein og hvers son og døtter som veler ikke livet hånden men han tåler det. Og her som papen, han tålte det. Han fikk bo av sine sammen, og han gav honom frukt, sin arv, som han skulle leve. Og det sender at i vers 13, ikke mengar dier etter etter, sauna en yngre sonen alt og han får. Til å avverst alt igjen. Det ser ikke ut til å være hæter i middelen av sonen og papan. Det er ikke som at han bare var klar at renna sted for øtlen. Han var nekker dier at seg at heima. Og gjør det så klar han affære. Jeg vet ikke hva det hent hesar dianer. Men det som papen ikke gjør, til at han heldur moralprediker for henne, eller nøyer han ikke. Jeg tykker at han har tått seg sammen. Jeg tykker at papen har sett nyer og sagt vi han, bare nå har du nekva penger, og du har unker. Du kanskje ikke enn at jeg tar arbeidene er så stor nok noen, og har fortalt om livet her ute, utan å nægran hatt at lokkene er hjemme, eller nøyene er hjemme. Og til det neste som jeg alltid er at vi må lære om feir akkurat i himmelen, og det heter en elskande feir lakkar ikke sin standard for å få bøttene å være hjemme. En elskande feir lakkar ikke sin standard for å røyne å få bøttene å være hjemme. Og fær i himmelen hever en heilig standard om hvordan et Guds liv ser ut, om hvordan et nøyeliv ser ut. Her som færen sier ikke, jeg går over hjemme, så skal jeg nok bare slippe gjøre det som du har gjøre hjemme som og du kan leve som du vil, og du kan være en plava for øtlende søsken, og de som hjemme her, bare at du har hjemme som og færen gav det. Færen gjør ikke etter. Han heldur en standard. Og han sier vi sin sånn,
heima her, liva vid så. Og om du ikke klarer å leve opp til tannstandarden, så er du pura fryer affæra. Jeg tror det er nekk foreldre det som om vi som har bruk for å se vi akkurat bøten. Som kanskje i åravis har valgt familien i utrolig sorg. At tåra sier du er pura fri. Du er pura fryer. At færre. Til her livet vi så. Men han gjør det ikke en kaldere rødt. Han gjør det ved en eimere rødt. Men han veik for han og han veik for hans vire Og hesen dronkeren er ikke en dronker som bare vittlest heimanifra. Det er ikke en dronker som bare sier, jeg har prøvd noe. Det er en dronker som er kjølsøkjen. Han vil leva sitt liv. Han vil ha sin standard. Han vil ha sine mater. Han vil ha sin ved. Pappa sier vi igjen, tors velkommen å ha tvinn ved og tvinn standard, tvinn mat å leve på, bare ikke her. Gjør så vel. Er det klar i det her, kære brødre og søster, at Gud okkar i himmelen er ikke en Gud som sier, ok, hvis jeg bare lagt mine standard, så kunne jeg bare røyne livet som mine bøten så vel som mulig. Han sier, tors velkommen affære, kære sonen min, kære døtter min. Om det her du vilt. Til hans hjärsta tåler over et brott. Og dronkeren fer. Og han fer og han brukar alle pengene opp. Og så det er et ringt ting hendt, og så endrer et annet ringt, og hunkersne i Irland. Husk det under lunchen. Han er smekkfull av penger, og penger sånn det gjør det utrolig attraktivt til øren. Knapt blir han fullt av vinen. Menn og kvinner som kommer inn i hans liv, og ødler vi på det, fantastisk. Og han betaler, og han betaler, og han betaler, og han spunker ut, og alt er fantastisk inntil knapt blir en dag inn, så ser han at det er ikke nekve etter. Og han blir spære. Og så kjøtt som ødler om at han blir spære, så er det vekk. Inntil ønsker etter. Heimeren er kalder og kynisker. Da vi vil hava det okkara vi. Og det enda så gale tjanen at han endar det kan ikke Jesus sier han fra et land lengt borster. Stekker det gå her til at dette land som hever svin, bønder som hever svin, så han fer inn i et heiland, og han endar nere av bottenen, tja en jødisk dronje. Jeg skulle sita vid jorden som i hans er oppvøkstre er til skittnaste og til laksta du kan komme i løven. Og til det tria som jeg ikke kommer til. Hver er papen og gjøtlens ned? Papen er heima. Det er 3 punkter som jeg ikke har lyst til om akkurat himmelske ferier. Og om en kan gå om pappa og gå om mamma. En elskande ferier leter sine bøten oppleva avleggingene av sin egna avkjør. Til måneder av lykkelsen om den bortsvise seien og om den rymande sonen. Den bortsvise seien var en seier som viltest borster. Han yngste av være heima til seien, men et eller annet hendte, og han ble
vilstur. Og han ble fengaver på en måte. Og han slapp ikke leiser. Han yngste å komme hjem, men han var bunden. Her fyr hyren ut at leite etter honom. Så han vet at hesen seieren ikke vil være hjemme, men han fengaver. Og han fyr, og han teker seien hjem. Herbeint, og hesen lykkenesten, en dronker som i sin egna premediterer vilja hever avgjørst. Jeg vil ikke være hjemme. Jeg vil slippe ut her at livet som jeg vil. Ta fer papen ikke ut at leita. Trygg mer, han fylgjer vi. Det trygg vi. Han veit. Men han trakkar ikke til det pengat der opp. Han trakkar ikke til ta i vinen der i ferner. Og han trakkar ikke til ta i dronkeren sitter og etter svina føye. Kvui? Tror at en god papa veit at det kan godt være at jeg skal ut her av bjergkonen ur støvene og ta han heim. Men færen veit at om jeg gjør det, så tar jeg dronjen heim, men ikke hjertet hans her. Er det vi? Hjertet til dronjen ikke heima enn. Hjertet til dronjen vil være vekk fra færen. Onker sier at pyna i livet det beste ombøye at jeg må ikke åkken nye åker og knø. Pyna og målgångt og avlegninger av åker avgjørende livet det beste ombøye at før åkken heim. Og en strongren sitter her ute her og han pura ensamalt. Og dæveren kommer ta i pynan hever etis no lunchen av han hva han sier det orsker ikke mer. Og jeg elsker det som Jesus sier her bant. Han sier jeg vil fære heim til kvann. Ikke til gamle vinner. Ikke til bygdene. Ikke til det som venn vi gjør heima. Jeg vil fære heim til fæger min. Jeg vil slippe heim til papa min. Jeg vil slippe heim til at jeg vet at her var trygt og godt. Og han reiser seg opp, og han vener seg til en tale som han skal prøve at halda for papa sin til han kommer heim. At jeg har syndet mot det her, mot himmelen, og ikke verdt, og gjør meg til bare en tjener. Og dronkeren kommer, han begynner å genka heim. Jeg elsker vers 20. Så reistet han og kom heim til færsen. Medan han, altså sånne enn var lengt borster, sa færen han. Selv han gjør det til at han har boja, han har hukt, han har fyllt vi. Når sånne kommer heim, og honom takte hjertet sin til å ha stjupa samkjensel vi honom. Og han får rennande. Og han leip om halsen av honom og kiste igjen. Jeg elsker det griska uttrykket for et kyssan. Det ikke bare, men det at øysan under i mussen, øysten under i mussen, og dronker og sier, pappa, jeg har syndet mot det der, jeg kan være verdt nå til å være en av den arbeidsmannen, og pappen, han lurer slett ikke etter noen. Tror at han så glad for, og han så nomen, han så spenter av sin soner. Nå kommet hjem, grunnt av hans egno avgjør. Jeg har ikke nødt han, jeg har ikke hele moralpratiker, jeg har ikke lov noe forskjellig som lakker min standard, ikke av tog gjør det ferien, ikke. Men dronkeren visste at på at min lakker ikke standarden, og han nøyer meg ikke, og han arbeider ikke for å manipulere kontroll i min liv, men gjør meg totalt frelse, at jeg klar å komme hjem, så vet han at det er mitt hjerte som kommer hjem. Til alle måneden. Og papen vet dette. Husk det hvordan bra til seg hjertet for sin son som han vet at han strøyest. Men samtidig vet han at det er det som gjør min son vaksne og størske. Og han kommer hjem.
Og han kommer rennande, og til det fjorda, at elskande feir leter allar dittnar opp, ta i sinne bøten, koma heim. Mia sonen røyner snakka, og han først året opp til det, og pappa mussar han, og klemmer han, og helder han, og gledes han, så råber han, fer etter bonaden, fer etter klæven. Det er klæden som drønnsene stinka av grusom, utsliten. Alle pengene børster. Ikke på råd, ikke på klæder langer. Han leder han ur skommene, og uidord, og klæder han som han eier å være klatter. Djevelen æren atter av djevelen bonan. Fer etter ringen som var et gammalt visakorst som gav deg avgang til å betale som stempel. Sjalt man finner atlan sin arv så fullt av ödlun gåen etter tilan sjalt han kom heim. For etter skånen, husk det kom jeg være skåleiser. Jeg arbeider i nekvom byen i Europa, og kanskje ikke kvann det, men regler så ikke er heimløse folk ute av gøten. Jeg bare i sørste viko la jeg meg til en mann som la i Rom, og han er unga skrekkvara. Føttene var blå og ut tartar av å genga skåleiser. Totalt så nyelig som han kan komme. Og papen hikker at skånen kjør som drønnsjen, han sier. Djevnen ikke skrekkvær. Så han kan standa. Og forresten, drep Molly, kunna, som vi da boi etter å slippe å drepe lunsje. Så vi kunne gjøre en ordentlig måltid for sin sånn som kommer hjem. Det som jeg elsker om akkurat feir i himmelen, min feir i himmelen er til at Jesus sier ikke et ord om at papen sier, nå kommer du. Etla, hva er det for klær du gonger ut og stinker? Etla, jeg sier det vitte. Ikke hva sånn her. Hva er det? Gløym alt det her. Eisne papar, jeg må si det om meg selv først og fremst, og mammer, om okkar bøten, som kanskje er lengt bortsett fra herren, kanskje lengt bortsett fra okken. At ha et som kommer hjem, og det er ikke samband at du vet her, ikke bruke her sammen tåtene. Tid av å prøve der, jeg har prøvd der. Det er rikke ikke. Færre okkar i himmelen hever ångande peitsfingre mot det her. Det er noe ønske fordøming for de som er Kristi Jesus ser. Ønsken. Det er bare kissing, og han renner, og han teker det hjem, og han leder det ut til den beste bona. Han gjør det ringene, hendene, skrekkvene, føttene, og borreier til aller beste båre for det her, til at du er kommet hjem av din egna fria vilja, til at du rakte bottenen. Og det var bare en lei, og det var leien hjem. Og så stender i vers 24, og det byrja av å være glad. Til det sørste. Så det første var etter at en elskende feir, han tåler at her var et bråd i hjertet om sine bøten, som av sine fria vilja velja et færre. Nummer 2 er at en elskende feir lakkar to ikke sin standard for at lokka eller at nøya sinne bøten er være hjemme. Det 3 er at en elskende feir følger vi men løyver sinne bøten om at oppleva avleggingene av tar ikke noe avkjøren. Til eneste maten av voksen. Og nummer 4, en elskende feir, leder dittnar opp. Vi åpner, tar sånne bøtten kommer hjem. Og det sørste er etter.
En elskande feir ikke bensjen for jeg leder ånder suttja sitt hjärsta. Det et lite setning her, og de byrja å være glad. Papen renner lengt ut av bygdene, møter sånn, han ser han her i horisonten, og han kjenner gongela i silhuettene som attenfor solen, framfor solen, og han renner mot sånn. Her komas inn i byen, og papen helder sin son, og han sier, min soner som vær deier livande atter, min soner som vær viltest bostor nu funnen atter, og ødel bygden høyre om det. Til tog teksten sier, og de byrja å være glede, til at bygden, da jeg ser papen komme med sonen, som han halsfemt og godtidsen, standa totalt sjokkeret. Er det ikke hin? Jo, hva er han? Men altså, og pappen klemmer han. Ja, det ser det ut til. Men altså, pappen sier at gjør han foten. Jo, men det gjør han ikke. Og alt det her, og folk blir akkurat som at fra å være sjokkeret til at være undrande, til å si, han litt smula, til å si, wow, naien stor, så her som papan. Og forresten, innbjørgene fra ut til alle bygdene er kommet lotheka og i festene og gledene og tonleisene og matene til at min soner som var deier som nu er livande, som var bostor som nu er funnet, kommet heim. Og alle bøyen vi til at feiren stender fremst til at vise hvordan glæver han og hvordan størst og djupt hans hjärta for sine soner som kommet heim. Jeg vet ikke hvordan de har det om en slik løsning av akkurat himmelske ferie. Jeg vet at det gonger beint imot nekvar foreldre opphaling og teorien som akkurat samfunnet lærer i det. Men jeg tykker hendet søvann trumfar alt det. Om vi gjør det rett. Jeg vågner og bygger om at du begynner å få hese myndene at hun himmelske ferie. Så jeg tar jeg på min klemmer jeg med. Da jeg var 20 år gammel, og nå er 20 år gammel. Da begynner jeg nækka at brottene og i mer som skulle brottene til at det var herre steiner. Men i nekvar lengt at han har løvd den eisende begynner jeg. Hei omgang til ordentlig alit av goden som en ferie. Jeg visste at god gård, men jeg veist om han bare var gård. Om det ikke eisende var et kodden av ønskapet i hånden. Da jeg hukte at heimen rundt om meg. Det får jeg meg. Selv om stod at helarstålen, og det har vi kjørt i åravis i disse samkommene. Selv om jeg tar seg om nøye, og jeg tar seg om god, og feiren, og alle stengene, så er det vært noe i mine hjerter, djupt her nere, som bare at jeg som kjenner meg ordentlig vel, visste og vite om, at jeg er en utrolig skeptiker. Og jeg vil ikke gjøre mitt liv verdig til feiren. Jeg er helt atter. Som avvarsker jeg bare om konene mine, og mine bøten, og de som kjente meg det vel. Ta seg gjerne for vi en person om det. Og personen spurte meg, jeg kan prøve å lyse til firmer, ta et ut, ikke å ta seg om god som det feier, og hun sier ved meg at det er så ikke vel, at det er en utrolig troen at være løster. Lyse firmer, hvordan det ser ut, ta et ut, hukser om god feiren som tog en feier. Og jeg sier ved henne at
Det som at hitja at en utrolig vøkron landsleg. Væker daler, blommenar veksa, kreaturene genga friali og eta græse. Trøyene veksa, fuglene i trøven og en vøker av renner i kjøkken henne dalen. Vøkermynd, frisel, men knapplega som i hitje av dess myndene, så det som om at en skåur av svørstun trøven vekser opp fire myndene. Som gjør at jeg suttje bare hese myndene i bråten, men det som avvarskar meg hese svarte skåuren. Trø som svørst, som får meg at njóta de utsiktene som innkjøtt her. Og han sier, så det såleis tøyn ivi god at alt det verkos inte knapplega, så blir alt svart, vi sier ja. Og han sier med, så til skåver, så til trø, og vi sier ja, til trø. Og så sier hun, det er nægande i hugsa om at høtja seg trøyene nyer. Så sier nei, det er vi ikke hugsa om. Så sier vi med, vil du høtja seg trøyene nyer? Så sier jeg, det vil jeg ferien, men det er ikke for det vekst opp alle beina. Og så sier vi med, da du hugsa om, og hun visste at det var teolog, hun visste at det kjente skriften her vel. Så sier vi igjen, og i skriften, hva vil trø brukt som? Og jeg fengt at jeg skulle beina ved, og sier noen ting, så må du ikke styre meg inn her som vil det her med affære. Så sier hun, hvordan var tre brukt til lømmes i tempelen? Ok, som brenne. Akkurat. Hver var treje brukt som brenne? Det var brukt av altaren. Akkurat. Har du nægget i hugsa om at jeg har tutt svarsta brenne og ledja det av altare og leta Guds eld komme og øya det og brenna det opp. Og i tog samme sekunden som hun sier at det kom Guds elder av himmelen og tog han av svarsta skoven bort. Tja mer. Jeg har stadig store spurninger. Jeg er stadig skeptisk. Men det er ungen ivi tja mer om at jeg har en elskande feir. At min mistångsamhet er bort. Fullt alit at jeg har en feir som elskar meg. Og da jeg er feir vittlast, og da vet jeg det feir, borstur heimanifra, så vet jeg at jeg kan alltid komme heim. Så vil jeg enda vi er sånn er stå en pape eller mamma her i det. Som kanskje har bruk for at holde pøynene av. At hun er bøtt ikke er hjemme. Selv om det er hjemme. Tål du å lete deg fære. Jeg skal med over her det som kanskje har bruk for det er fære til tynn pappa. Lyga mykje, man er ikke perfekt eller ikke. Og sier noen takk for det som han er veldig for det. Og færre etter tog gåa, selv om det kanskje er lyte. Etter til en mamma. Er så her det, og til å ha bruk for det, er å komme hjem.
God for ikke nøye det å komme hjem. Han fyller ikke vel vitt her. Og han sier, hjertet gonger ut til tøyen. Men ikke før en to gonger ut i sjølvan og til å reka båten. Er du virkelig klar å komme hjem? Så ta kommer du hjem ved tunne hjertet og i hånden og gjør det til ferien. Og ikke gømt. Jeg vet at det tar seg til menn og kvinner det er som kjenner seg atter og nekvene av sånne som jeg sier. Jeg vil bare bjøre deg av i det. Jeg vil til å begynne å sitte til en ferie i himmelen som hender ferien. Vil til å avbjøre sjåen som papi og som mamma. Jeg begynner å være lykke som hese ferien til nøye livet. Jeg begynner å være lykke som akkurat ferier i himmelen. Jeg får be nå. Om det er som her det som ikke kjenner Jesus. Så er det en annen søva om en son som får heimanifra og i et land lengt borster. Han sonen får eisene inn i Svinastadlen. Men han får etter heimen som er vilstre inn i Svinastadlen er før at han heim. Han sonen er Jesus som kommer ur himmelen, får heimanifra inn i hendan heim, land lengt borster. Jeg sauna bortsvelsesiner og bortsvelsesdøtrer. Jeg tar det heim til feiren, så at de kunne komme inn i samfunnet ved ham. Er så her det at du ikke vil givet et liv til Jesus, ångat det har bakt for hans krosse, og bjør honom inn til et liv, og takk henne for at han døde for dine synder, så kan du gjøre det og i det. Kom heim til Herren og i det. Så i den dagen, kanskje tonlægeren bare komme opp med en bie, og vi synes så en sang til enden. Om det er folk som ikke kommer fram, be at de som er i forbund bare kommer fram, er sant det her, om det er folk, men vi synes det med en bie som bare ikke kommer fram.